Så nå skal vi bare få tingen I bilen, og så vi klare til å dra. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig. Det her blir... Å komme og gåre. Ja. Vi forsinket? Ja, det vi. Sånn ser det ut her nå. Dette leiligheten vår. Klar for å bli forlatt I en måned. Ha det! Ta vare på hverandre. Vær snille katter. Det svært lite som minner om thailandsk landskap. Når vi kjører bortover her mot Hønefoss for å feire bryllupet til Hans og Ingrid. Yes, da har vi kommet oss inn på hotellrommet og sånt, og kledd oss. Så nå det hvilse først. Det må jeg bare si, dette her en sånn typisk seng, som sånn, det var egentlig to enkeltsenger, og så har vi tatt det sammen til en dobbeltseng, men det blir sånn sprekk mellom. Og alle vet hvordan det kjennes ut med en sånn dobbeltseng med sprekk. Harald jo kanskje den eneste som klarer å liksom falle ut av en hotellseng fordi at det var sprekk der. Faktisk. Det føles så sinnssykt merkelig, fordi det liksom, det har alltid vært sånn, ja, det har alltid følt så lenge til, og nå vi faktisk på vei til Smilets land. Ja, Andrea. Der dro bilen vår. Der dro bilen. Og nå vi på Gardermoen. Så nå det 2 timer til avgang. Andrea fornøyd. Ja, 2 timer. Det er ikke så gærent det her, da. Nei, det er det.